Hallo, det er Tore speaking. Er det selveste Tore Sagen fra Radioresepsjonen? Så utrolig koselig. Tusen takk. Hvem er det jeg snakker med? Jo, mitt navn det er Frans Beckenbauer. God dag. Ok, akkurat som den gamle fotballspilleren. Jeg aner ikke hva du snakker om. Nei, glem det. Hva er det jeg kan hjelpe deg med, Frans? Jo, nå skal du høre. Jeg jobber som prest i den norske kirke. Men på hobbybasis så driver jeg og finner opp ting. Og nå har jeg funnet opp noe helt revolusjonerende, nemlig en tidstelefon. Wow, en tidstelefon som i brystet liksom? Du er morsom, Tore. Du er morsom. Tidstelefon, nei. Du bruker rett og slett talltastaturet på telefonen din, ikke sant? Og så slår du inn et årstall, og vips, så får du snakke med en berømt person ifra akkurat dette årstallet da. Yes, men man får ikke reise i tid selv da. Nei, men det kommer nok snart. Dette er bare en prototype, ser du, Tore. Vil du ikke prøve? Jo, selvfølgelig, men kan jeg prøve det nå, liksom? Ja, du har jo telefonen i hånda di der, så bruk bare tallknastene, og så taster du inn et årstall. Et hvilket som helst. Ja. Men husk nå, Tore, vil du tilbake til nåtiden, så trykker du firkant. Ok, firkant. Ok, da jeg går for 1745. Hallo? Hallo, ja? Ja, dette er komponist Johann Sebastian Bach. God dag, ja. Hva er dette for noe? Ja. Og ja, jeg komponerer veldig mye musikk. Og så mange sonater jeg komponerer. Suiter, kantater og noter og ting, ja. Du, Frans, du snakker jo norsk. Det er bare tull. Nei, dette er ikke tull i det hele tatt. Jeg komponerer all min musikk til Guds ære. Halleluja. Jeg legger på telefonen. Telefon? Hva er det for noe? Telefon? Jeg aner ikke hva du snakker om. Sånn, ja. Da er vi tilbake igjen i nåtiden, Tore. Var ikke det spennende? Nei, det var jo bare dritt, flaut og pinlig. Nei. Vil du ikke prøve en gang til, da? Nei. Jo, kom igjen. Ok, en gang til, da. Jeg prøver. 1941. Hallo, ja. Det Adolf Hitler speaking. Nei, Hitler. Altså, jeg er så veldig sint på alle disse gøynerne. Jødene og de handikappede. Og homoene og de mentalt syke idiotene. Ja, og alle som er uenige med meg i min ganske så høyre ekstreme politikk. Ja, så sint er jeg at jeg nå planlegger å utrydde hele Bøllingen. Og da mener jeg drepe, altså. Litt av type. Jo, takk skal du ha. Og hvem er du? Jeg er Tore Sagen fra Radioresepsjonen. Aldri hørt om det. Aner ikke hva du snakker om. Men jeg skal sette noen av SS-folkene mine på saken. Ok, fuck you. Og fuck you! Ingen sier fuck you til meg! Ja, da var vi tilbake igjen i nåtiden. Ganske kult, ikke sant, Tore? Nei, minus kult, spør du meg. Jeg sier takk til deg, Beckenbauer. Ha det bra! Ja, men du var med 1984!